for alle artistene. Det var alle vi har nå, denne forestilling nummer to. Men så har vi en forestilling nummer tre som begynner klokka seks. Og så vil vi påminne om at det er kunst borte i Glassgata. Og så det må dere få med dere. Da skal jeg takke for meg. Jeg skal takke for meg. Jon Henry takker for seg.